Velkommen til min første RT-vlogg. Det som skjedde var at jeg har klart å grist allerede på russedressen min, så klarte jeg å... jeg tror jeg har lagt den her på et eller annet. Her har jeg klart å få en svær flekk med et eller annet. Vil tro det er blekk, for det har jeg også fått... Jeg skal vise dere på russegenseren min at jeg har fått samme flekk der. Så jeg må male den her på nytt igjen, etter at tante mi har malt den, for den her ble ganske bra. Men jeg må male den på nytt, for jeg har klart å legge den her opp på en sånn flekk som bare har trekt igjennom. Den er på andre siden av dressen og ikke heldigvis igjennom, men den er inni jo. Ok, nå skal jeg ta på den blå malingen, og jeg vet jeg også har noen neonmaling her. Så jeg skal se om det fungerer. Kan hende at det ikke fungerer, men jeg tar først vanlig blå. Ok, det blir noe sånn som det her. Det blir ikke akkurat det beste jeg har gjort, men det skal være mer i bakgrunnen her, men la meg prøve å fargelegge den her med litt maling. Jeg er så konsentrert at jeg klarer liksom ikke å filme ordentlig. Nå skal jeg bare fylle inn det her med rosa og det med lysrosa, så får vi se hva det blir til, rett og slett. Så dette her er så langt. Jeg skal fortsatt male litt sånn rundt her for de hvite flekkene, og så skal jeg skrive satellet der. Litt større og gjøre litt mer. Og så har jeg fått til noe neon, tror jeg. Jeg har sånn neonlys her, hvis jeg finner det her. Så er det masse sånn discolys. Så er det sånne her. Det er liksom... den kommer til å lyse opp, da. Ok, det jeg prøver på nå er å lage litt sånn forskjellig skrift rundt her. Nå skriver jeg først statelle der. Nå skal jeg skrive liksom sånn forskjellig, bare forskjellig, jeg vet ikke, forskjellig tegn, rett og slett, bare sånn. Ok, jeg har gjort det her nå, men jeg vet ikke om jeg er fornøyd, eller om det var stygt. Er det her stygt, folkens? Ja, jeg ble så usikker. Ja da, det lyser i mørket. Bare for å vise det på noen annen. Får vi se nå, i forhold til andre ting, bare vent litt. Kjører vi gull. Gull foran da. Ok, så det er første dag med russedress. Og ja, nå skal man spise det. It looks like this, jeg vet ikke hva jeg skal si. Sånn ser den ut. Sånn ser den ut bakpå. Altså, sånn folk har veldig pent bakpå. Jeg føler mitt maleri er mye styggere enn andres, men, you know, I don't care. Første gang jeg skal gå på et offentlig sted, altså butikken med russedressen. Det høres jo det her som en stor anledning, men nei, jeg gruer meg faktisk litt. Jeg synes det er litt flaut. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg skal levere en bøttehatt i postkassa. Og her ser du også russekortet mitt. Nå ga jeg bare russekortet mitt også. For jeg pleier å gi de i de siste hattene jeg har igjen nå. Så pleier jeg å gi russekort. Oi. Nå er maven. Nå skal jeg stikke innom jobben. Jeg må så sykt på do. Men jeg skal innom jobben nå. Den er ikke åpen, men sjefen er der alltid. Så gjør litt medie eller noe. Jeg har enda ikke fått levert ut noe russekort enda, så jeg gleder meg til første russekort som jeg gir ut. Første russekort, det er målet mitt i dag. Jeg må få levert ut ett russekort, hallo. Hallo! Herregud, det er 40, er du nok ikke kjører i 60? Her er det mange barn som går. Ja, selvfølgelig.
Selvfølgelig kan dere få russekort. Får du flere igjen? Denise skal på jobb. Det er forresten et kaos på jobb, bare så du vet det. Ja, det er 7 bursdager jeg var der. Vi kan dra til Hawaii. Ok, sist da så fikk jeg levert ut en del russekort. Jeg vet ikke om jeg fikk vist russekortet mitt godt nok i videoen. Oi, men det her er i hvert fall mitt russekort. Det ser sånn ut. Står Dina Torstensen, adresse, står det YouTube-linken min. Så står det på telefonnummer. Jeg håper den er i lomma, fordi jeg mister... Altså, hvis dere vet hvem jeg... Eller hvis dere skjønner meg, så kommer jeg til å spørre så ofte hvor telefonen min er. Eller i hvert fall de på jobben, fordi de vet at jeg mister den telefonen min alt for ofte. Så skrev jeg, det er bedre å angre på noe du har gjort enn på noe du ikke har gjort. Oi. Og så er det et bilde fra meg når jeg var litt mindre, og ja... Ok, nå så skal jeg dra til Sina. Jeg skal kjøpe sushi til en sånn video jeg også lager. Den er jo allerede ute. Så tenker jeg å kjøpe dobbelt sushi, at jeg kjøper en sushi til hun også. Fordi jeg vet Sina er veldig glad i sushi. La oss gå og levere sushi til Sina. Jeg vet om at jeg kjøpte en bag til 1000 og et eller annet. Sina har solgt meg en veske. I guess. Dina kom for å spandere sushi til meg, ender opp med å kjøpe veske, så ble jeg blakket. Ja, men det går helt fint, fordi du fortjener en sushi. Så jeg kjøpte meg altså veske, når jeg leverte sushi til Sina. Det her er altså hvordan det ser ut, den var så dritfin, jeg måtte ha den. Sånn ser den i hvert fall ut. Kjøpte den på Sinas butikk. Holdt jeg på å si Sinas butikk, det er jo ikke hennes, men... Nei, nå skal vi faktisk se og gjøre oss klar, for nå må jeg gjøre meg klar til... russe kickoffet, så bli med og sminke meg mye bedre enn det jeg er nå, og gjør meg ordentlig klar, for nå er det en time til jeg skal være der, så let's go! Ok, jeg får prøve å plassere dere her, for kameraet gikk tom for strøm, så nå er det sikkert ikke så veldig bra, det er jo ikke bra lyd her i det hele tatt. Ok, jeg bare gjorde alt selv, fordi jeg hadde rett og slett ikke tid til å fikse det, men sånn er det i hvert fall. Nå skal jeg bare skifte til en singlet inni der, en hvit singlet, så... Ok, skal vi se hvor du finner ting her. Ok, så nå går jeg til Linnea. Jeg og Linnea skal kjøre opp sammen. Så da tenker jeg at vi bare venter på at Linnea kommer og henter meg. For jeg skal være sammen i dressen. Det er Linnea sin maling. Ok, da er vi på parkbiografen, kickoffen. Vi er på parkbiografen. Russepresidenten er til stede. Dina er til stede. Ikke igjen. Bamles beste kineser skal komme med barnevennlig content. Vi snakker Lego. Vi snakker TikTok. Ja, følg meg på TikTok. Du vet at det blir sensurert ut. Men ja, koselig å høre med til det. Yeah.
Ok, så det var altså første vloggen som meg i russetida. Jeg har hatt flere dager nå. Nå er det sikkert en uke. Jeg er allerede lei av den buksa. Jeg har gjort noen andre detaljer med buksa, blant annet satt på noen stjernelønn og greier, men det kan vi vise i neste vlogg. Jeg skal i hvert fall filme en hel hvor jeg gjør masse russeknuter, så det kommer også. Men uansett så håper jeg dere likte dagens video. Ikke glem å trykke på abonner for å se mer content her på kanalen. Så ses vi forhåpentligvis i neste video. Hei!